jeg må jobbe, jeg skjønner. Jeg har direkte kontakt med Hvite Hus i USA. Så det er litt sånn CIA-opplegg her. Det her er første gang jeg spiser aprikose. Nå skal vi smake på den. Du trenger ikke spise opp hele nå da. En skje er nok. En til. Very good. Very good. Så tar du den og spiker det fast der. Der. Yes. Du holder den selv da, så ikke jeg får blodet. Bøye seg. Ja, det var ditt. Og så var det meningen at han skulle være mye nærmere. Så. Men greit nok. Nei. Så brekkerne, hvor er det? Ja, og så brekker du der, og så hamrer jeg. Ja. Delen, ja, det er sånn. Ta den, ta den andre nå. Den? Ja, for vi er på grunn av låsingen. Ja, da er det. Da kan vi ta litt. What you doing? I'm building today. Okay. What you building? I'm building this boat. Boat? Noah's Royce Ark. Uh-huh. And after we're looking after løve animals, yes, from every. Very good, Jeremy. And you go and look in there. Ja, millimeter. Veldig viktig. Millimeter. Yes. Og så begynner du på borden da, tror du? Midten. Midten, ja. Det var helt riktig. I going back, så at det blir sånn zooming. Nå forsvant hele bildet. Det tar du på skjermen. Trykker du på skjermen. Trykking på det skjerm. Ok. Er det sånn synkegreier da? I filming now, I am very good to filming, because I'm working with, I think I have batterisparer. And now we go to Amazonas, filming from Amazonas. It's here. You can see, maybe you cannot go in. Der. Perfect. Only one left.
Dan is Dan! Woohoo! I dancing in the soul, and dancing in the soul. Quack, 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 quack. Ja, da blir det her ferdig da. Eller igjen igjen da. Men da skal vi bruke litt tid på. Den skal vi bruke litt tid på, Jørgen. Men det ser veldig bra ut. The next day. Senor, I hang in this for the place, and I take this with me, this, and this. Og skal vi ha spiker også? Skal vi ha noen spiker? Ja, jeg tror vi må bare finne noen. Vi har vel noen. Good morning, sir. I come in from this place and take something with me, and we go to there. Backboard. Så, tar vi den der. Ja, det er kvist. Ja. Sånn. Og så tar vi little bit filing her. Sånn. Så kan det skjære seg fullstendig. Oi, det var det litt. Ikke, orker ikke det. Så har det en gang til. Men det ser ut som det må det. Why you not tell me? I waited inside. I tell you. You're supposed to put something here, look. Ja, ja, den skal opp. Den skal jeg bare ta opp, så kan du få lov til å ta det målet der. And put the hammer and put this deeper in. Ja, det, vi er ikke ferdig med det enda. Vi må jo vente til vi er ferdig med det ene med, før vi tar andre. Så skal jeg flytte den litt bort, så tar du et mål. Og da tenkte jeg at du skulle gå sånn opp dit hit. Tenkte jeg, men det er kanskje flisespikkeri. For jeg tenkte du skulle sage ut den kløfta så vi kunne ha kilt inn der, men det er ikke nødvendig. Vi tar ned rett over. Vi tar det målet der og ned til gulvet. Og så kapper du til vinkel, og så den er der. Så setter vi opp den. Vi gjør ikke noe mer i den. Yes, where is the... Du bør ikke forske deg, ikke sånn full fart over deg. Where is the målestokk? Vi tar det med ro. Vi målestokk, blyant og vinkel og sag. Sånn. Så slår du her og sager og følger du streken av. Den må være rett, ikke skjev. Den må være rett. Ikke farlig å være skjev, eller? Ja.
Og så tar vi, se her, kom og se da. Så ser du den går sånn. Mm-hmm. Ergo den mot der. For da buer den seg den veien. Hvis du tar den veien, da blir det en feil vei. Og så mot den andre veien. Ja, sånn. Det er sånne små triks. Og så sånn vi bakke banke til og rett og slett sånn litt til vi så det vi har, skjønner du. Ja, kan ta en liten bete til. Da kommer han helt på kanten, eller? Det er greit nok. Sånn. This is a very... Yes. Blir vi her. Og så glir vi nedover. Og så går vi den opp her. Ser jeg bare den da? Hæ? Nei, du kan måle den før vi skruer den i, så er vi helt sikre. Vi kan ta den der, der. And you hold here and filming. Look nice. Ja, den ser bra ut. Ja, det kanskje litt grann. Thank you.